I forrige video så førte vi beviset for at dersom du summerer et rasjonalt og et irrasjonalt tall, så vil summen bli irrasjonalt også. Og jeg er faktisk overbevist om at du kan føre, i hvert fall hvis du har sett den videoen, så skal du kunne føre beviset for x minus y og x gange y også. Jeg sa i forrige video at jeg kommer til å hoppe over x minus y, fordi den er såpass lik at det er nesten ingen forskjell i det hele tatt. Men vi tar x gange y i denne videoen her, men jeg vil anbefale å prøve på egen hånd, for jeg er som sagt overbevist om at du skal få til det på akkurat samme måte som vi gjorde denne her. Så det vi gjør, det er å la x være det rasjonale tallet, som vil si at x skal kunne skrives som en brøk a delt på b, der a og b begge er heltall. Og vi lar for det eksempelet her y være det irrasjonale tallet, som betyr at y ikke kan skrives som en brøk av heltall. Så vi kan igjen starte med å anta at det produktet her blir rasjonalt. Vi kan anta at x gange y blir et rasjonalt tall. Så det vil si at når vi tar x og ganger med y, og x skriver vi nå som a delt på b, og ganger det med y, så får vi et nytt rasjonalt tall, som vi kan skrive som m delt på n, der m og n også er heltall. Altså er det her et rasjonalt tall. Og det vi kan gjøre herfra, det er å gange med den motsatte brøken av a delt på b, som da vil bli b delt på a. Og hvis vi ganger med den på begge sider, så vil vi jo få 1 på den siden her, så vi vil få 1 gange y. Fordi hvis du tar en brøk og ganger med sin egen omvendte, så får du selvfølgelig 1. Og på andre siden så får vi da bm delt på an. Og her må vi igjen gjenkjenne at b, m, a og n, det er alle heltall. Og det betyr at b og m er et heltall, og a gange n er et heltall. Det betyr at det her selvfølgelig er et rasjonalt tall, og nå har vi vist at y må være lik det rasjonale tallet. Men det skal jo ikke være mulig, fordi y er jo det vi har satt som irrasjonalt tall. Og det betyr igjen at antagelsen om at produktet vil bli et rasjonalt tall må være feil. Så akkurat samme som i forrige video, så starter vi med en antagelse og viser at den fører til en selvmotsigelse, som betyr at antagelsen må være feil. Og siden antagelsen var at det produktet av et rasjonalt og et irrasjonalt tall ble rasjonalt, nå har vi jo vist at det må være feil, og det betyr at produktet av et rasjonalt tall og et irrasjonalt tall må bli irrasjonalt.